Funksjonshemmede føler seg trua av forslaget om å innføre tidlig ultralyd til alle gravide. I dag møtte Marte Wexelsen Goksør, som har Downs syndrom, opp i Stortinget for å kreve svar fra statsministeren. Marte Wexelsen Goksør er klar til debatt på Stortinget. Er du spent? Ja. Ja, det er jeg også. Marte har kommet til Stortinget fordi hun reagerer sterkt på at Arbeiderpartiet går inn for tidlig ultralyd i uke 12 til alle gravide. Marte krever svar fra statsministeren, for hun opplever forslaget som en måte å lettere sortere vekk fostre med Downs syndrom. Jeg synes alle har rett til å leve, faktisk. Så det er sårende, ja. Det står noe på t-skjorta di i dag. Ja, det står utrydningstruet, og det står jeg for. Arbeiderpartiet mener tidlig ultralyd kan redde flere liv, men forslaget er omstridt internt i regjeringen. I spørretimen i dag ble Stoltenberg også utfordret av opposisjonen på om tidlig ultralyd vil skape et sorteringssamfunn. Etterpå var det Martes tur. Hvorfor vil du at staten ikke legger til dette, så fosteret med den som de fjernes? Tror du samfunnet vil bli bedre uten mennesker med funksjonshemning? Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror at vi blir et mer mangfoldig og samfunn med større forståelse for at mennesker er forskjellige. Er mennesker med Downs syndrom utryddet i Norge? Nei, og det vet vi jo fordi at vi vet at veldig mange av de som ser at de har indikasjoner på at det kan være Downs syndrom i et foster, velger likevel å bære fram fosteret. Og det er altså veldig, veldig mange i dag som tar tidlig ultralyd. Hun fikk mye tid med Stoltenberg, men var ikke helt fornøyd med svarene. Jeg synes det var krevende, faktisk. Nå håper jeg at han tenker seg om,